Da skal jeg snakke litt om smart sparing til pensjon. Mitt navn Bjørn Erik Sættem, og jeg spareøkonom i Nordnett. Litt om Nordnett, for det tror jeg Roger ikke hadde med i sin presentasjon. Vi eksisterer for å demokratisere sparing og investeringer i Norden. Vi er jo til stede i alle fire nordiske land. Vi har en kundekapital på 750 milliarder kroner, og har 1,5 millioner kunder i Norden. Litt over 300 000 av de er i Norge. Så, til min favorittgraf. Derfor skal du spare i aksjemarkedet, og ikke i banken, når du skal spare langsiktig til pensjon. Dette her er en graf som viser avkastningen på amerikanske aksjer og norske renter med norske statsobligasjoner siste 150 årene. Veldig, veldig lang tid. Og i gjennomsnitt så har amerikanske aksjer gitt ca. 10% årlig avkastning i denne veldig lange perioden her på 150 år. Norske statsobligasjoner, så risikofri renteplassering, har gitt rundt halvparten, 5%. Og med rentes-renteeffekten over mange år, så blir det her enorme penger. På 150 år så blir det jo faktisk slik at 100 kroner plassert i rentemarkedet har blitt til 100 000 kroner. Det er også et stort beløp. Men hadde du plassert i aksjemarkedet, så hadde det blitt 85 millioner kroner. Det er jo helt sinnssykt beløp. Men også over en yrkeskarriere på 40 år, så er forskjellen på, hvis du får 5% poeng høyere avkastning, utgjør enormt i pensjonssaldo den dagen du skal begynne å ta ut pengene som pensjonist. Det er jo logaritmisk skala her som observange lesere, lyttere vil se. Men man kan ikke forvente 10% i aksjemarkedet fremover, når renta er nær null. Sant, ja? De siste 150 årene så har risikofri rente ligget på i snitt 5%. Nå ligger den på rundt 1%. I eurozonen ligger den jo på 0%. I Norge og USA på 1-1,5%. Hvis du ser på statsobligasjonsrenta. Og da kan du forvente omtrent samme avkastning, meravkastning, fremover ved å gå fra sikre renter til risikable aksjer. Men da kan du kanskje forvente 5-6% i aksjemarkedet fremover. Den grafen her viser avkastningen de siste 40 årene. Den har jeg for øvrig rappet fra Holberg-fondene og den Holberg-grafpakken som kommer an med fredag, som jeg anbefaler alle å abonnere på. Holberg-grafene. Søk det opp hvis du ikke abonnerer på det. De er norgesmestre i å grafe økonomiske sammenhenger. Den viser da avkastningen de siste 40 årene, og som du ser så har aksjemarkedet gitt rundt 10% nominell avkastning her også. High yield rentepapiret har gitt 8%. Statsobligasjoner har gitt 6, altså 5-6%, som vi så i forrige foil. Statssertifikater, altså korte statspapirer, gitt 3%. Men forvent mye lavere avkastning fremover på grunn av det lave rentenivået. Så, når du sparer til pensjon, er det viktigste valget du tar valg av aksjeandel. For internasjonale undersøkelser viser det at svingninger og avkastninger i en fondsportefølje forklares 90% av det økonomene kaller for strategisk allokering. Og det er hovedsakelig valg av aksjeandel. Som i det kakediagrammet her er eksemplifisert med at du har bestemt deg for å ha 75% aksjer, 25% renter. Det er kun de resterende 10% som forklares av taktisk allokering. Det betyr hvilke fond du velger, om du er flink eller dårlig til å time aksjemarkedet med å vekte opp og ned aksjeandelen. Her eksemplifisert med at du velger det rentefondet ditt er et obligasjonsfond fra Alfred Berg,
Du har valgt tre aksjefond, KLP, Aksje Global Verden, du har valgt Nordnet Indeksfond Teknologi, DNB Grønt Norden. Det er faktisk veldig lite viktig hvilke fond du velger i en slik langsiktig pensjonsportefølje. Det viktigste valget du tar, og der du skal bruke tiden din på, det er hvor høy aksjeandel er jeg komfortabel med. Og da må du stille deg det spørsmålet. Ja, hvis markedet skal tryne, og man kan jo forvente en halvering av aksjefondsverdiene sine, røffelig hvert 10 år, vil du være komfortabel med at dine aksjefondsverdier halveres i verdi hvis du har satt inn 100 000? Ja, da kan de forventes å gå ned til 50 000 kroner hvert 10 år når det kommer et skikkelig krakk. Hvis du sier nei, det tåler ikke. Da kommer ikke til å sove om natta, og da kommer de sannsynligvis til å selge på bunn. Sånn som min bror som regel gjør, så burde du ikke ha 100% aksjeandel i pensjonssparingen din. Men hvis du sier at ja, det tåler de faktisk, fordi at jeg har en fast lønn, jeg har mesteparten av pensjonen min fra folketrygden, og den er garantert en sikker renteplassering, da tåler de å ha 100% aksjer eller 80% aksjer i min private pensjonssparing og i min jobbpensjon. Ja, da kan du ha en høy aksjeandel i pensjonssparingen din. Dette har vi i Nordnet regnet på. Hva er sannsynligheten for å gå i tap med høy og moderat aksjeandel gjennom et yrkesliv? Og for 2 år siden så gjorde jeg og en kollega en omfattende analyse på det her, som resulterte i disse avisoppslagene her i Dagens Næringsliv. Jeg er selvsagt 100% i aksjer, var det en av våre kunder som sa. Og i Finansavisen, 100% aksjer, 100% av tiden. Nå skal jeg bruke noen minutter på å gå gjennom den regneøvelsen som vi gjorde, for vi gjorde en backtesting av 3 alderstilpasset spareprofiler, hvor vi da tenkte oss at det var en person som hadde 40 års yrkeskarriere, 40 års arbeidsliv, hvordan da arbeidsgiver sparte hver måned i en innskuddspensjonskonto, og da fra personen var 25 til 65 år, og man sparte 4% av lønna, som er ganske gjennomsnittlig sparesats i dag, og en utbetalingsperiode på 10 år. Og så brukte vi den historikken som jeg viste i sted, helt tilbake til 1870, med den faktiske avkastningen som har vært i amerikanske aksjer, og faktisk avkastning som har vært i norske statsobligasjoner. Og vi så på den mest offensive spareprofilen du kan ha, med 100% aksjer helt til du dør, som for øvrig ingen pensjonstilbydere har i dag i spareprofilene sine, selv ikke noen nært. Men du kan jo velge det selv. Du kan jo overstyre den nedtrappingen som du har, og da bare sitte i et globalt aksjeindeksfond, helt til sist utbetaling skjer, når du er typisk 77 år i en innskuddspensjonsavtale. Eller vi så på den vanligste alderstilpasset spareprofilen som var i 2018, som hadde 80% aksjer frem til du var 43 år, og så trappet han gradvis ned til 20% aksjeandel når du var 67 år. Dette er den gamle Storebrand anbefalt pensjon. Eller det tredje alternativet var at vi så på en 50% portefølje, 50% aksjer, 50% renter, frem til du er 56 år, og så trappes den gradvis ned til du er 67 år, og ender opp med 20% aksjeandel. Dette var standard portefølja for en 5-6-7 år tilbake, og det er fortsatt flest innskuddspensjonskunder som sitter med en slik 50-50 portefølje. Og resultatene var veldig interessante. Denne grafen er litt vanskelig, men hovedkonklusjonen er det at hvis du hadde turt å sitte med en 100% aksjeportefølje fra vugge til grav, eller fra du starter arbeidslivet, til du går til den siste pensjonsutbetalingen kommer,
når du er en gammel pensjonist, så ville du kommet bedre ut i alle årskullene. Sant, ja? Om du var født i 1845, eller om du var født i 1900, eller 1920, eller også det siste årskullet da, som var ferdig med siste pensjonsutbetalingen sin, var da født i 1945 cirka. Selv de som da var født på det minst gunstige tidspunktet i disse 150 årene, ville kommet bedre ut med å ta 100% aksjerisiko 100% av tiden. Hvorfor det? Jo, fordi at du har så lang oppsparingsperiode, 40 år, og så lang utbetalingsperiode, minimum 10 år. Og med så lang horisont, både på innbetalinger og utbetalinger, ja, da er aksjemarkedet stedet å være. Hvis du hadde suttet med den alderstilpasset spareprofilen, 80% aksjeandel frem til du er midten av 40-årene, og så trappes gradvis ned, så hadde du kommet ganske bra ut da også, men du ser at hadde du suttet med 100% aksjer hele tiden, så hadde du fått i snitt 87% høyere aksjeandel, høyere pensjonssaldo, høyere pensjonsutbetalinger, enn å sitte med den vanligste profilen i dag. Og enda dårligere hvis du hadde suttet med en 50-50-portefølje, da hadde i forhold til den 100% aksjer hele tiden, så hadde du kunnet ha økt pensjonsutbetalingene dine med i snitt 128%. Denne snittsaldoen her er jo da beregnet som et snitt av alle de rullerende årskullene i disse 150 årene. Det synes vi er veldig interessant. Privat pensjonssparing, hvor du kan ta pengene inn og ut som du vil, der er det jo ikke snakk om like lange tidshorisonter. Der kan du jo feige ut og ta ut alle pengene dine når det krakker, og sette de i banken. Det er oppskriften på dårlig avkastning. Men innskuddspensjon og pensjonskonto, som vi skal snakke litt om etterpå, der er jo pengene bundet til pensjonsalder, og du må minimum ta de ut over 10 år. Der har du ikke lov å ta ut pengene og bruke de. Hvis du vil det, du kan riktig nok gå over til rentefond, men vi ser at det er veldig få heldigvis av disse innskuddspensjonskundene som får panikk når de krakker. De blir sittende i spareprofilen sin gjennom nedturen og får med seg både nedturen og oppturen. Og det er oppskriften på god langsiktig avkastning. Og i februar i år så lanserte Nordnett pensjonskonto, som ble en realitet i februar. Og samtidig som vi begynte å konkurrere på pensjonsmarkedet, på innskuddspensjon og pensjonskapitalbevis, pensjonskonto, så lanserte vi også denne spareprofilen her, som vi kaller for Nordnett alderstilpasset pensjon. Og det er en av de mest, kanskje den mest offensive pensjonsprofilen i det norske markedet i dag. Hvor vi nettopp har lært av den analysen som jeg snakket om i sted, hvor det er veldig, veldig lønnsomt å sitte med 100% aksjer, egentlig helt til du dør, men det er det ikke mange av norske pensjonskunder som er komfortabel med, og det er ikke sikkert det er riktig heller, med tanke på den risikojusterte avkastningen, og som pensjonist når du skal begynne å bruke penger, så er de fleste enige om at da skal aksjeandelen vektes ned. Men vi har da valgt å ha 100% aksjeandel frem til du er 55 år, og så trapper vi gradvis aksjeandelen ned, og vi strekker den nedtrappingen helt frem til du er 75 år. Det er det ingen andre pensjonsleverandører i dag som gjør, meg bekjent. Og den da ender på 20% de siste årene du har utbetaling. Og det her mener vi er en veldig fornuftig spareprofil som de aller fleste bør være komfortabel med. Hvis du flytter pensjonskontoen din til Nordnett, og ikke vil ta et aktivt fondsvalg,
så havner du automatisk I Nordnet alderstilpasset pensjon. Og da det også greit å nevne at husk på at mesteparten av pensjonsutbetalingene dine kommer fra folketrygden, og den jo garantert, den det ikke noe svingningsrisiko på, den regulert med lønnsveksten I samfunnet. Og I snitt så får nordmenn 70-80% av samlet pensjonsutbetalinger fra folketrygden. Og hvis du da sitter med 100% aksjeandel I jobbpensjonen din og din private sparing, og du har 100% renter I alderspensjon fra folketrygden, ser du på totalen da, så blir aksjeandelen din gjerne mellom 10-30%. Det det viktig å huske på, det glemmer de fleste. Da skal vi gå litt mer over til egen pensjonskonto, som mange av dere nok har hørt om, og som en stor nyhet I 2021, og som vi I Nordnet veldig glad for det gjør at det blir mer konkurranse I pensjonsmarkedet, og pensjonskundene får flere valgmuligheter, og de sparer kostnader, fordi at kostnadene I pensjonsordninger, spesielt pensjonskapitalbevisene, har gått ned. Og det gjelder jo 1,5 arbeidstakere I privat sektor, som nå har fått sin egen pensjonskonto. Flertall av dere som ser på nå har også fått egen pensjonskonto I år. Noen av dere, hvis dere representative, 4% av dere har valgt selvvalgt leverandør, har valgt å flytte pensjonskontoen deres til en annen leverandør. Nesten 1 av 4 har faktisk valgt Nordnet som sitt nye hjem for sin pensjonskonto. Det vi veldig, veldig glad for. Takk for tilliten til dere som har valgt oss. Poenget med egen pensjonskonto jo det at arbeidsgivers innskuddspensjon og tidligere opptjening fra tidligere arbeidsforhold, såkalte pensjonskapitalbevis, nå har blitt samlet på en konto. Du kan reservere deg. Det det veldig få som har gjort. Kun 6000 personer gjorde det. Og som sagt, man kan velge leverandør selv. Nå det rundt 50000 nordmenn som har valgt egen selvvalgt leverandør, og da rundt 12000 av de har valgt Nordnet. Nå skal jeg fortelle litt om hvorfor de 12000 har valgt Nordnet, og forhåpentligvis så kommer det flere etter også. Først, hvordan skal du finne dine pensjonsavtaler? Jo, da går du inn på norskpensjon.no, så logger du deg inn der med BankID, så får du en slik oversikt som det her. Da får du oversikt over din innskuddspensjon I dag, og nå kanskje dine sannsynligvis dine pensjonskapitalbevis allerede slått sammen med innskuddspensjonen din, da vil det også fremgå. Og hvis du har noen andre pensjonsavtaler, så vil de også stå der. Og de fleste passive pensjonssparere og ikke har noe interesse av å velge fond selv. Og det helt fint. Da kan du godt bli værende der du om det DNB eller Storebrand, Nordea, Sparebank 1, som de største. Fine. Men gå inn og sjekk aksjeandelen din, fordi det mange, også unge, som har en aksjeandel både på 20-50%. Og som jeg sa I sted, det for lavt. Du skal minst 80% aksjeandel når du under 55 år. Bli gjerne værende der du fine, men sjekk aksjeandelen din. Men hvis du vil velge fond selv, så bør Nordnet være på den vurderingslista som du vurderer. For vi har Norges største utvalg av fond og børsnoterte fond, som forkortet ETF, som står for Exchange Traded Funds. Skal gå litt inn på valg av fond, for de fleste som snakker om hvilke fond du skal velge, starter med å anbefale et globalt indeksfond. Det de fleste enige om et godt valg. For skal du I aksjemarkedet, så det viktig å være diversifisert og investert over hele verden.
Og det får du ved å velge et globalt indeksfond. Men det er jo mange forskjellige globale indeksfond også. Her tok jeg med den lista vi har på Nordnet. Hvis du velger huka for indeksfond og velger region global, så får du en liste på 8 indeksfond. Og der ser du det faktisk vesentlig forskjell på avkastningen også. Det som ligger på topp siste året, det er KLP Aksje Global Small Cap indeks. Og det er fordi at small cap, altså mindre selskaper, har gjort det spesielt bra i år. Men hvis du ser de siste 3 årene, så er det det svakeste fondet. Fordi at small cap har ikke gjort det så bra på global basis på lengre sikt. Da er det faktisk de mest vanlige globale indeksfondene, DNB Global Index og KLP Aksje Global Index, som har den sterkeste avkastningen på 3 og 5 års sikt. Et fond som Storebrand Index Alle Markeder og KLP Aksje Verden Index, det er et globalt indeksfond som også inkluderer emerging markets, altså vekstmarkeder. Og som du ser, vekstmarkeder, som Roger sa i sted, Kina er jo det største vekstmarkedet. Det har ikke gjort det spesielt bra, hverken det siste året, siste 3, siste 5 år, ikke siste 10 år heller. Men jeg som spareøkonom anbefaler faktisk at man enten velger et globalt indeksfond som inkluderer emerging markets, eller supplerer det globale indeksfondet med et emerging markets fond, for å da få enda bedre diversifisering, og på lang sikt så gir det sannsynligvis litt bedre risikojustert avkastning. Men det er ikke et bedre avkastning siste år, 3 og 5 år, å inkludere emerging markets i en slik global fondsportefølje. Kostnaden er også viktig. På Nordnet så er det billigste globale indeksfondet Nordnet indeksfond global ESG på 0,3. Jeg må være så ærlig å si at du kan få indeksfond billigere andre steder. KLP, Kron, S-banken har billigere indeksfond enn Nordnet for eksempel. Både på pensjonskonto og hvis du skal kjøpe det indeksfondet helt fritt. Og hos oss kan du da velge blant over 800 fond, og jeg tok med en skjermdump av hvordan vår fondsscreener ser ut. Her kan du da velge fondstype, region, kategori, risikonivå, bærekraftsnivå. Du kan til og med screene ut ulike uønskede beholdninger du ikke vil ha hvis du er imot dyretesting, håndvåpen, palmolme, plantevernmidler og gud vet hva, pornografi, så kan du huka for de, og så vil de fondene som har det forsvinne fra lista. Så her kan du leke det veldig. Du kan sortere på antall Morningstar-stjerner, på kortsiktig, langsiktig avkastning, på kostnader, og så videre. Her tok jeg med de 7 fondene som gitt beste avkastning hittil i år. Det er jo typisk veldig spisse bransjefond, som sånn future mobility, de som investerer i selvkjørende biler, elektriske biler, batteriteknologi, har steg over 100% siste året. Så har du noen sånne verdifond fra First-fondet, som har hatt veldig god avkastning, men på litt lengre sikt så har de hatt elendig avkastning. Så du må også se på avkastningen på 3, 5 og 10 år også, hvis du skal vurdere et fond på avkastning. Det kan du gjøre ved å klikke på den fliken som heter avkastning øverste venstre der. Jeg tok også med de fondene som gitt dårligst avkastning siste året. Det er jo to Kina-fond, som du ser. Emerging Markets har gjort det skikkelig dårlig siste året. Det kunne også vært et fornybarfond, for et fornybarfond har også gjort det dårlig, i hvert fall hittil i 2021, så det er mange fornybarfond som ligger på minussiden. Jeg fikk også et spørsmål her, at dere vil gjerne høre litt mer om ETF-er. Fikk jeg beskjed om, så jeg tok med en egen foil om ETF-er. ETF-er er jo børsnoterte fond som handles som en aksje på børsen. Fordelen med ETF-er da er at du kan handle veldig raskt. Du kan komme deg inn og ut i løpet av sekunder. Og de har lavere forvaltningskostnader som regel enn tilsvarende aksjefond og verdipapirfond. Men du må betale kurtasje og et valutavekslingsgebyr. Så det er en ekstra kostnad. Og her har vi samme screeneren, stort sett, som får på fond. Og jeg tok med også de 7 beste
ETF-ene på lista her. Og her ser du faktisk enda høyere avkastning hvis det er et mål. Da skulle du investert i de skittende olje- og gassselskapene, vet du, som har gitt en avkastning på over 100% det siste året. Du har også slike gira ETF-er, som en OBX-bull, der du får 200% eksponering på Oslo Børs sin OBX-indeks. Det er et dårlig pensjonsspare, det får du ikke lov engang, slik ikke gira produkt, det er ikke lov i pensjonskonto, men det er lov på en aksjesparekonto og en investeringskonto. Bare så det er sagt. De egner seg ikke for langsiktig sparing, det kan vi snakke om en annen gang, men så ser du lenger nedover lista, du har en sånn Invesco CoinShare Blockchain ETF, som investerer i selskaper som driver med blockchain-teknologien for kryptovaluta, som har gått 100% siste året. Men jeg må også ta med de dårligste, for her er det også enda større svingninger blant ETF-er, siden de er ofte enda mer spisse enn fondene. Så du kan faktisk, du kunne ha tapt 67% siste året, hvis du hadde valgt det motsatte Geira-produktet, som da, der du får det dobbelte av nedsiden på OBX-indeksen. Så hvis OBX-indeksen faller med 1%, så faller dette eksakt OBX-bear med 2%. Det anbefales egentlig ikke, burde jeg nesten strøke det fra lista, for det er ikke noe, har ikke noe med pensjon å gjøre i hele tatt. Og den det andre er også et gira short-produkt, som har gått veldig dårlig når markedet går oppover. Og så en advarsel, som mange av dere sikkert vet, de fleste aktive fond taper mot indeksen og mot indeksfondene målt etter kostnader. Det vi i Norden er helt enige. Vi ser også at gjennomsnittskunden vår, som setter sammen en aktiv fondsportefølje, tape mot kunder som bare har en ren indeksportefølje. Akkurat som det skal være ifølge læreboka, ifølge amerikanske studier, norske studier, så er det vanskelig å slå en ren indeksfondportefølje. Men du, verden, så morsomt det å prøve. Jeg har prøvd i 20 år, og i 2 av 3 år så har min aktive portefølje tapt mot indeksporteføljen. Men jeg har lært veldig mye, og jeg har nok også spart mer gjennom årene, fordi at jeg har hatt en konkurranse med meg selv om å prøve å slå indeksen. Og det er veldig lærerikt. Jeg har blitt litt bedre, men i år ligger jeg langt bak, for eksempel. For jeg sitter med for mye fornybart, for mye teknologi i forhold til indeksen, og har ikke fått med en sektorrotasjon som har vært. Så fikk jeg også et spørsmål om valutasikring eller ikke. Og her tok jeg med en graf som viser KLP, aksjeglobal indeks, 5, som er et valutasikret fond, og KLP aksjeglobal indeks 4, som er et aksjefond uten valutasikring, som de fleste fondene er. Det står valutasikret som regel på fondet hvis du kjøper det, og det er ikke så mange fond som er valutasikret. Og jeg anbefaler som hovedregel å velge et ikke-valutasikret fond. Fordi det jeg har satt ring rundt her på den grafen til venstre, hva som skjer når aksjemarkedet krakker, som det gjorde i mars måned i fjor, da falt det, den grønne linja, som er det valutasikret globale indeksfondet til KLP, det falt med 30% fra topp til bunn. Og det gjorde også S&P 500, for en amerikansk investor, så falt det med 30% fra topp til bunn på 4-5 uker i mars. Mens det fondet som ikke var valutasikret, det falt bare med halvparten. Det falt bare med 15% fra topp til bunn i de 4-5 ukene hvor det stormet som verst. Og det er på grunn av norske kroner svekket seg med 15%. Og da fungerte den valutarisikoen som en støtpute. Og det har vi også sett i alle perioder etter finanskrisen,
så har vi sett at I kraftige korreksjoner så fungerer den valutaeksponeringen som en støtpute. Men det siste året så ser vi at det valutasikre fondet har gjort det litt bedre. Det grønne fondet da, som det valutasikre, det har faktisk gitt 26% avkastning siste 12 månedene. Og det fondet som ikke valutasikre har gitt 18% avkastning. Så kan du si I oppgangstider så det ikke så farlig at du får litt lavere avkastning. Det som viktig at du ikke får hele nedturen når det smeller, slik at du ikke blir så redd at du selger deg ut på bunn. Det det du for all del må unngå, det å tape og gjøre feil beslutninger når det stormer. Da må du ha is I magen, ikke gjøre dumme ting. Når det går oppover, så kan du gå og tape litt av den avkastningen. Det mitt syn. Den tror jeg hopper over, fornøy på overtid. Siste foil min hvorfor vurdere Nordnet. Jo, fordi vi har Norges største utvalg av fond og ETF-er. Vi er konkurransedyktige priser på fond og aksjehandel. Du får et tettere forhold til pensjonspengene dine. Til høyre her så viser jeg et bilde av mobilappen vår, der du får samlet alt på ett sted, hvor du får også pensjonskontoen din. Du kan velge fond hvis du vil det, eller du kan ha den Nordnet alderstilpasset pensjon. Veldig brukervennlig mobilapp, enkelt å kjøpe og selge, enkelt å følge med, enkelt å legge inn varsling på kurser hvis en aksje eller et fond kommer over eller under et visst nivå. Vi har som sagt en offensiv alderstilpasset spareprofil. Du får masse inspirasjon via Shareville, Nordnet-bloggen, podcast. Vi veldig opptatt av å skolere og lære opp kundene våre. Det får du til gangs som kunde I Nordnet. Så tusen takk for meg. Håper dette var interessant. Send inn spørsmål, så svarer vi de etterpå. Takk.